Dre, just let it run. Hey yo, turn the beat up a little bit. Hey yo, this song is for anyone. Fuck it. Shut up and listen. God kveld, alle mine fruktbare, perfekte, trofaste lærere. Aylar og nettopp vært på Rema-tusen. Og det kan gå til at i natt vil bli min siste. Vi skal se fort det. Red Bull. Red Bull. Red Bull. Red Bull. Red Bull. Ja, 5 Red Bull. Litt sjokolade. Haribo. Deilig potetgull. Et stykk Lady Gaga. Nyeste plata. Og en litt bolle med litt sukker i, blant annet når det kommer som synes du trenger den, og ikke sist med ikke andre som går ut. Så ja da. En stykk Red Bull. Ja. Så hvis oss aldri igjen skulle ses eller blås, så vil jeg bare si at jeg veldig glad i dere, og at jeg ønsker alle sammen en jævlig bra som i ferie, men jeg overlevde data. Så derfor har jeg sammen, bare ønsker alle sammen en god helg. Og så vil jeg takke alle sammen som finnes på jorda som ikke er like dum som meg. For da er det ikke så mange som har giddet å lese på bloggen min. Så snakkast. When a dude's getting bullied and shoots up in school, then they blame it on Marilyn and the heroin. Where were the parents at? And look where it's at. Middle America. Now it's a tragedy. Now it's so sad.